Ja, se der, ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf Randulf Småfiks til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. ...37 mil nordover, litt øst og oppover, ligger Flåklypa. Ei lita fjellbygd under himmelvelvingen. Sjølberga med både dampysteri og campingplass, lokalavis og egen TV-sender. Fritt for vær og vind, akkurat der morgensola renner oppover Storjuvet, bor vår venn sykkeloperatør Reodor Felgen. Men det må være plundrete for en uheldig syklist å bringe velosipeden opp denne kronglete veien for å få en reparert av en fagmann. Sant å si er det bare postbudet, den uheldige fotgjenger Gudleik Knotten, som finner veien opp hit, med lokalavis og ubetalte regninger. Knotten bærer frakk med stoppdekkmønster. Han er aktivt fargeblind og overkjørt en rekke ganger. Stort mer er ikke å si om en Gudleik Knotten. Her oppe på Flåklypa-toppen bor Reodor sammen med de to gode vennene sine. Optimisten, morrafuglen og den alltid entusiastiske Solan Gundersen. Og den noe mer saktmodige Ludvig, pessimisten, med tydelig angst for store forandringer. Hei, jeg er ikke sikker, men det er kanskje hyggelig å møte deg. Ludvig har dessuten utpreget høysnue. Ja, så er det opp til deg da. Du som sitter her foran skjermen og hjelper til med historien vår. Du kan utforske, lære og leke deg gjennom alle scenene våre og kose deg med en Ludvig, Solan og en Reodor og alt det de plundrer med. Du kan spille spill som gir deg poeng, og dem kan du bruke til å bygge en Il Tempo-gigante. Når du har bygget ferdig doningen, ja, da vil du få anledning til å kjøre dette vidunderet av en bil på rasebanen i konkurranse med resten av råskinna. Og, som om ikke det var nok, vinn ekstra poeng, og du vil få mange overraskelser underveis. Mer sier ikke jeg. Ønsker du å navigere spillet? Ja, da er det bare å høyreklikke på musa di. Og så kan du gå både framover og bakover. Lykke til! Nei, det går bare gærlig.
Du är kanske så snill och hämta posten till mig, du Ludvig. Ja, klart jag ska göra det, Leodor. Så pen du var da. Hei, Solon. Ikke for å forstyrre deg, men jeg tror du må hjelpe meg. Kommer du, eller? Ja da, jeg kommer. Solon Gunnarsen fra Rustasaga inner til unnsetning. Hva er det du driver på med, Ludvig? Jeg er datt redd på ryggen, jeg så da. Sånn, ja. Nå greier du deg sikkert selv. Takk for da. Jeg skal hente posten på deg. Ja, sånn kan jo skje det bedre.
er så tørst, jeg så han. Jeg tror aldri jeg har vært så tørst før. Må drikke litt vann fra stampen mot det pumpa, vei. Ja, men det jo ikke nok. Hvorfor tenkte ikke jeg på det, ja? Det ikke noe vann her, Sola. Ja, det hadde jeg helt glemt. Den var ikke god. Jeg ikke tørst lenger, jeg, Solan. Jeg skal fikse på deg, Erik. Nei, tør jeg dette? Oi, det var ikke farlig. Men den virker jo ikke nå heller, jo. Ja, men du vet jo at du må løfte vektene på plass først. Jeg skal gjøre det for deg. Sant å si, jeg. Hei, Redor. Her dagens post. Det vel bare regninger, tenker jeg. Nei, men du, Redor. Se på denne lekkere bilen her. Nei, skulle du ha sett da. Han Rudolf Blodstrupmoen, du. Kjenner du han der typen der? Den karen, ja. Han var en slags læregutt hos meg, han. Men så dro han plutselig. Og nå det blitt rasekjører, sier jeg. I verdenseliten. Nei, ramme en opp baklengs inn i fuglekassa. Her det noen muffins, karl. Hva det som gærlig nå, da? Nei da, Ludvig.
Nei, nå får dere sette i gang, karer. Ok, Reador. Kom, arbeidslyst og treng deg på. Her skal du motstand finne. Er det noe som er gærlig, da? Oi, jeg tror jeg må tisse her, Reador. Bare sett i gang, du, Ludvig. Du vet jo hvor du skal. Oi, oi, nå er det like før. Å nei, nå har jeg det travelt. Når sola varmer her oppe på Flåklypa-toppen, ja, da koser han Ludvig Seiser. Trass i kronisk høysnue pusler han med blomstene sine, som den romantiske skapningen han er. Thank you.
Jeg trodde jeg var ferdig. Det er ikke akkurat noe stresset miljø på denne toppen. Så økonomisk kaster det heller lite av seg. Men de er nå likevel godt fornøyd, alle tre. Stort sett er en Reodor Solan og en Ludvig Sjølberga med elektrisk kraft, vannforsyning og andre nødvendigheter. Sånn, ja.
Nå går det bare gære likevel. Hvor blåser det fra i dag, Ludvig? Det blåser nordavind fra alle kanter i dag, Svarland. Det farlig, det. Nei da, Ludvig. Ingen fare. Så setter vi i gang, da. Sjekk denne her, Ludvig. Åh, 19,5 kilo. Hei, Reidor. Her dagens post. Denne har du ikke sett før. Takk, takk. Var det så mye gitt?
Du er kanskje så snill å hente litt kaffe til meg, du, Ludvig. Ups. Vær så god, Reodor. Takk, Ludvig. Hva sier du til litt mer kaffe, Ludvig? Men så søte dere var, da. Ikke sant? Jeg får vel prøve, men det kan gå gærlig. En, to, tre. Nei, en gang til. Ups! Nok et mageplask.
Jeg tar meg en rask liten tur, jeg. Ja, en liten justering her, så. Bare litt til. Sett i kontakten til TV-en så lenge du, Sola. Jep. Må vi se på TV, da? Det bor ingen inne i den kassa, da, vet du, Ludvig. Kan aldri vite. Reodor, vi skal vel ha litt godt også? Klart vi skal ha litt munngodt. Finn fram litt, Ludvig. Forsiktig, Ludvig. Så god, Reodor. Takk, Ludvig. Nå kan du finne fram fjernkontrollen. Og så får vi kart om sport. Og her har vi sensasjonsmannen i internasjonal motorsport for tiden, Rudolf Blodstrupemo. Kort om deres rakettkarriere. Trang oppvekst i Flåklypa. Jobba en tid på et syk. Små forhold med andre ord. Men de lot dem ikke stanse. Nei, og jeg kan vel si så meget at den siste oppfinnelsen min vil komme til å revolusjonere motorsporten. Hva sikter de til? Denne lille super-rettometerfordeleren her.
Den gir sprut 1000 og øker karadialeffekten med 112%. Jaså, din luring. Det var merkverdig, for her henger arbeidstegninga. Vi må utfordre den, må vi. Åh nei, det er farlig det. Vel, jeg har nå noe stående ute i verkstedet. Vi kan jo ta en titt. Litt senere. Åh ja! Åh nei, ikke nå. Solan Gunnarsson är en personifierad morgonfugl. Någon så långt utrugad i aspat med glöma. Han är barnfödd optimist med strickeskärf, filttöfflor och till dels lav moral. För Solan är det vanskligt en bagatell, det omöjliga en utmaning. Han är fälgens uppmuntrande rådgivare och trofaste handlanger. Han Ludvika. Han er nå liksom hjerteknuseren han da, blitt. Ludvig er typisk B-menneske, med utpreget høysnue og tydelig angst for gjennomgripende forandringer. Kom i ungdommen under en slåmaskin og ble skamklippt. Han ble senere funnet under en morken trerot og brakt hjem til en reodor som fastboende. Ludvig er personlig pessimist, saktmodig og trives best i utkantstrøk. Hans sykkelreparatør Reodor Felgen er en fri og uavhengig mann, med mer sans for oppfinnelser enn for kundekretsen. Han har tidligere gjort seg bemerket ved en rekke snedige konstruksjoner, som den pedaldrevne barber- og bærplukkemaskin med slingrekjøl, Felgen arbeider med kopiblyant, sterk pulverkaffe og skjærbygd teleskoplinjal. Ben Reddick Fy Fasan er en vaskekte sjeik fra Ørkenlandet som har forvillet seg opp til Flåklippa, sammen med sjåfør og livvakt Emanuel Desperados, en blanding av skimpanse og gorilla, og et vakkert, lite, feminint innslag kalt Soline. Lakengubben er PR-sulten, stinn av penger og driver eget oljeselskap. Han Blodstrupmoen, ja. Han var barnefødt i Flåklypa, og jobbet på verste til en reodor som lærling. Men det ble fort for trangt for Rudolf, og så ble en vellykka rasebilkjører ute i den store verden. Han tåler ikke å tape, og gjør det som trengs for å vinne. Rudolf har en Mysil Bergsprekken som medhjelper. Mysil er synsk, og er med sine forutseende evner derfor den ideelle anfører. Og så har vi en småfiks da. Randulf er kunstinteressert, kanonfotograf og arbeider i lengdeformat med kort lunte, fremkaller egne negativer i gyttjeball, og ellers behjelpelig med å redigere levandes bilder i kontrollrommet i Flåklypa TV. Kan jeg få igjen til?
Kan jeg få en lakrisbåt? Nei, vi får vel drøyen litt. Nei vel. Unnskyld.
nei, nei, nei. Dette var ikke rare greiene. Det var jammen verre enn jeg trodde det, gutt. Du fikser deg fort etter du, Reodor. Det nytter ikke å bygge rasebil når den ikke er i nåla i veggen. Vi har ikke så mye som en vingemutter. Vi må minst finne en oljebrønn for å kunne betale for å få denne i stand. Kommer tid. Kommer råd. Jeg så nemlig saker og ting nede i dagen i dag, jeg. I kikkerten, som sikkert kan løse problemet våre. Hva er det Solan ønsker på? Kunne trenge litt mer justering her, ja. Sånn, ja. Det var bedre. Nei, vi får nok heller holde oss til det som gir penger i kassa, karer. Ja. Tull og tøys. Vi må tørre å satse, må vi. Nei.
Han Solan er ikke den som henger med nebben, nei, når han får litt motgang. Har han først satt seg noe i huet, så er han ikke til å stagge. Nei, dra menn og baklengs inn i fuglekassa. En apekatt, gutt. Ekte blanding av gorilla og skimpanse, jo. Det er ikke noen spøk akkurat. Her må det være store penger å hente til bilen av Sri og Dor. Blah, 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 blah
kan bleda liksom så drakt. Men, Success for min spanske åpning. Og desperados være i trekket. Og nå inn.
Oi, oi. Hold. Hå. Hå, hå, ja. Ah! Jeg har ikke gitt tid til å spille den sjakk med den dumme ape. Jeg heller studere den tegning. Desperados, den bil genial. Jo, hiv vi ut den konstruktør av min telt. Idiot! Du, superhue, den stupid gorilla. Jeg, Ben Reddick Fyfasan, jeg finansierer tempogigante. Jeg mange penger. Radio og televisjon og overlater ordet til vår nyhetsredaktør, Mink-eier Jostein Kroksleiven. Kroksleiven? Du er på luften, Kroksleiven. Vær så god. Du er på luften. Ja, takk. Ja, så, døk sitt og glore. Underhånd har vi fått vite at sykkelreparatør Eodor Felgen, som bor på Flåklypa-toppen, har planer om å fullføre sin il-tempo-gigante. Felgen har imidlertid problemer med finansieringen. Aha! Der vil jo ha den vidunderbil! Den være god reklame for min Aladdin-oil. Jeg finansierer tempo-gigante. Jeg mange penger! Norsk hengebro, kjøra, tempo! Kjøra, tempo, kjøra! Vi kommer slå an prat, og du hører på meg. Du, Felgen konstruktør, genial! Nå, ja... Jeg, Ben Reddick Fyfasan, sett på TV. Jeg... finansiere din tempo-gigante. Jeg mange penger. Du, raka blak. Det er utrolig hva han kan gjøre med penger. Med arabiske oljekilder i ryggen. Her er vi nemlig havna i verksted. Og nå er det din tur til å hjelpe en Reodor, Hans Olan og han Ludvig til å få bygget denne doningen. Det er ikke vanskelig. Du må bare ta tak i delene du har vunnet ved å klikke på venstre musa, og så drar hun på plass på ramma. Hvis du ikke setter den på riktig plass, vil den hoppe tilbake der du tok den. Men du kan prøve om igjen så mange ganger du bare vil. Trenger du hjelp, er det bare å klikke på knappen med spørsmålstegnet. Thank you.
Remverk, trinser, hjul og et svarer spettakel. Og et godt håndlag for dreying av kamaksler med roterende hydrogrenventiler det som skal til. Og et årvåkent blikk for Ørestad og fagfolk med innsatsvilje som tar dristige sjanser uten vernesko. Han småfiks, ja. Det ikke bare kameraføring og pene bilder han kan, nei. Nå skal han sannelig også hjelpe oss her i kontrollrommet i Flåklypa Spillers film- og videosenter. Og jagge skal han holde tunga rett i munnen, og man skal få alt til å fungere riktig med all den avanserte teknikken som en Reodor har stappet inn i dette konsolet. Småfiks, du klar? Kan du høre oss inn i dem der ørevarmere dine? Ikke dårlig. Vel, nå som du har klart, helt eller delvis, å bygge dette vidundre av en rasebil, skal småfiks med litt hjelp fra deg vise filmklipp fra avdukinga av Il Tempo Gigante. Har du også vært så flink
og vinne ekstra poeng rundt om i spillet, kan du få flere levende bilder å studere. Til og med scener fra filmen som aldri er vist før. Verken til mann eller mus. Sheik Benedikt, fy fasan! Sånn ja, her fikk vi sannelig trøkk i pyroteknikken. Det er nemlig gutta som har laget dette spillet, som syns vi skulle avslutte med en skikkelig salut for vennene våre. For pokal, laurbærkrans og avanserte billøp ble bare som en hendelse i hverdagen for Ludvig, Solan og Neodor. I morgen er det på'n igjen. Med hverdagslige sysler, nye oppfinnelser, samt en og annen reparasjon av en forvilla juldoning som utrolig nok finner veien opp din Reodor. Men du skal ikke la bli med dette. Nå som du har navigert deg gjennom hele historien, kan du fritt velge hva du har lyst til å utforske videre. Du kan oppleve nye ting og fortsette å vinne ekstra poeng og overraskelser. Det er masse nytt å finne, garantert. Du har kanskje allerede funnet ut at det er mulig å konkurrere i turnering mot andre. Og at en Reodor har laget det slik at dersom noen er bedre enn andre, kan de spille sammen allikevel. Handicap med andre ord. Sliter med helsa. Lykke til! Thank you.
Ludvig. Mener du det, Solan? Jep.
Success. Being right. Success. Thank you.
Thank you.
Pyroteknikim.
kom, Ludvig. Sett deg opp, da. Nei, skulle du ha sett da. Thank you.
Solan Gunnarsen er en personifisert morgenfugl. Noen så langt utruge ei av jaspat med... Ja, så tørst jeg, Sola. Må jo slå på strømmen først, da, vet du. Jeg tror aldri jeg har vært så tørst før. Sånn, den var ikke god, du. Jeg skal gjøre det for deg, Ludvig. Kom, Ludvig. Sett opp, da. Kull og tøys. Kom nå. Det er ikke farlig, det, da. Neida. Thank you.
Jaha, da er det tid for en liten oppvisning midt på morgenkvisten. Ja, ja, det kan jo skje den beste. Hva sier du om denne da? I natt skal du få ligge innerst, Ludvig. Mener du det, Solan? Jep.